Ok. 3, 2, 1. Jeg må tisse mer. Hallo, alle sammen. Hei, Charlotte. Hei. Velkommen til en ny liten miniserie som heter Lucky Block Race. Jeg er Charlotte, og jeg er sammen med Karl Martin. Hei. Og Svensen. Hei. Og Storm Lasj. Hallo. Hallo. Og vi skal race mot hverandre. Yes. Og reglene er ganske enkle. Vi skal slå i stykker alle de Lucky Blocksene her, og det kan komme hva som helst ut. Og så er det meningen at du skal komme først til mål. Ha. Dette er fint greier, altså. Så dette er vår lane her. Dette er en Minecraft. Er det sånn at for eksempel hvis jeg spåler et skjelett, så må jeg drepe det skjelettet før jeg kan gå ut? Nei, det må du ikke. Du kan vel løpe av gårde. Ah, good shit. Ok, så dette er en Minecraft-mod på et Minecraft-map med en Minecraft-regler. Ja. Så alle ting som kommer ut av Lucky Blocks er fra Minecraft, men det kan være litt annerledes, se litt annerledes ut enn det pleier i vanlig vanilla. For eksempel en zombie med diamond armor og sånn. Det er ikke vanilje, dette er Minecraft. Ikke helt vanilje. Vaniljekraft. Så skal vi starte på redstone-blokka. Ok. Og så sier vi klar, ferdig, gå. Åja. Ok, Lars har begynt, da begynner vi. Seriøst? Oi, sann. Oi. Jeg fikk masse dritt. Men jeg vet ikke om man... Oi, shit. Altså, jeg spålet inn i et lavafylt. Jeg fikk... Nei, et zombiehest. Jeg fikk pickaxe. Nei! Jeg hører bare eksplosjoner. Masse gull! Men kommer man tilbake når man dør? Spåna som boss. Jeg vil ha armor og pickaxe og spade og alt mulig. Jeg må bare vente på drukningsdøden min. Hvem var det som fikk en fisk med og strykt i taune? Oi! Det spåna et hus. Det spåna et slimhus. Og masse sau. Dette er det rareste jeg har spilt. Ja, dette er spesielt. Blomst. Oi! Jeg hørte bare bom. Jeg fikk masse Eye of Andrew. Er det lov å bruke? Ja. Er det der? Ja. Ok. Det er lov å bruke alt mine. Oi, hva var det der? Hva fikk jeg nå? Var det noe bra? TNT. Nå surrer jeg fælt. TNT! Ok. Dive Sober! Nei, vent da, det er ikke Eye of Andrew du bruker til sånn. Sjekk den grisestacken jeg fikk, da. Grisestakk? Fikk du grisestakk? Jeg fikk poteter! Hurra! Hva er det du gjorde nå? Jeg skjønte ingenting. Hurra! Jeg kastet en ting oppi sånn wishing ball, vet du. Så hvis dere får en wishing ball, så må dere kaste en ting oppi, og så får dere ting. Hvordan kom man seg bort her da? I got the diamonds. Hvordan kom man seg opp her, Svensen? Jeg aner ikke. Sitter du like mye som meg? Ja. Der, ja. Nei, du klarte det. Men i alle dager. Diesel er litt flagsom nå, kjenner jeg. Men får man ikke noe som... Oi! Der, ja. Fireworks! Får man ikke noe som er health? Jeg har bare et hjerte igjen. Å nei! Jeg har en golden apple. Å nei! Den var slem. Den var ordentlig slem. Se så mye rart. Altså, hva gjorde dere med de... Jeg bare bygger meg opp her, jeg. Jeg har fått musikk. Er det noen som trenger litt musikk til arbeidet? Bare sett på. Gjør det. Nei! Oi, sann! Det kunne jeg bare glemme. Dæven døtte sykkelstøtte. Jeg låner lanen din litt mens jeg jobber i det eksplosive området her. Har vi keep inventory? Nei. Ok, bare lurte. Se på mine lanes som er bare eksplodert opp. Her er det masse dritt, vent da. Fikk jeg sverd, hurra. Stjerte du sverdet mitt? Og jeg fikk esel, nei vent, jeg kan ikke esel. I can't donkey, what was I thinking? I did not, it's bullshit. I did not. Hvordan kom dere opp her, Svensen? Jeg skjønner ikke hvordan jeg klarte å starte på. Diamond equipment. Er dere langt foran, dere? Overhodet ikke. Du er mye lenger foran enn meg. Jeg vet hva, Lars, jeg har juksa på de der. Jeg bare titta jeg også. Hei, greit. Takk for all det du har gjort, så kan jeg for det. Da fikk en wishing well. Kisten, men betyr jeg opp. Your wish came true, if you like potatoes. Åh, sjekk det sverdet. Å nei. Hva skjedde nå? Nei! The darkness. It's full of terrors. Oi, men alle dager. Å nei. Spåna bare i millioner av de der bossfisk-gravene. Ja, jeg merker det. Jeg blir attackt av å holde det her. Jeg vet ikke hvordan jeg skal heale meg eller noe som helst. Lars. Ja? Times at day, please. Ja, må vi der her. Storm Lasj was slain by Silverfish. Oh my god. Oi, da ble det fint. Nei, og så drukte det enda en gang. Oi, det er sånn. Oh god, det er Guardian. Mange av dem. Dere har drivet poison av min bane med Guardians. Ja, det tror jeg var. Vi har ikke noe regen. Det her er dumt. Har vi ikke regen? Nope. Shit. Vi har jo ingenting. Oi, drukend. Ok. Oi, nå fikk jeg noe ting lenger. Jo, der fikk jeg ting, oi. Det regner litt. Au. How do I even? Nå er Lucky Sverd. How do I get out of this place? Jeg er fanget i vannting. Ja, det får bare drukne, Karl. Er det det som skjer? Det er veldig brutalt. Time waster, rett og slett. This sucks. Jeg blir drukna i to av dem alt. Jeg kan sette på natural region. One is lucky, one is not. Jeg tror selvfølgelig den som ikke var Lucky. Åh, takk skal du ha. Oi. I'm gonna burn to death. Oh, burn to death. Så innmari også. Nei, men jeg fikk en baby. Det står at du vant, Charlie. Hvorfor står det det? Det vet jeg ikke. Jeg har ikke vunnet. Åh, ok. Hva er det du vant? Jeg trodde det stinket. Jeg vant ingenting. Jeg døde. Dette er jo, oi, helt åpenbart et spill som handler bare om skill. Ikke lakk eller noe sånt. Nei, nå har jeg virkelig gjort det. Det er derfor det heter skillblokk. No! Help! Masse kaniner! Help! Help me! Help! Help! Fish, no! No! Lots of blocks! Oh my god! Åh, I'm alive! I'm alive! Jeg vet ikke hvordan jeg skal komme forbi spindelvevet, for det er slutt av stilpuser. Masse kattepuser på bakken. Jeg setter meg opp til spindelvevet hele tiden. Kom igjen, gå vekk. Åh, det var ikke... Slow ass, bitch! Ja, ikke sant. Jeg bare sprengte. Slow ass, hva for noe? Var det jeg støkk i? Åh, Guardian! Nope. Can anyone help me out, please? Det som har vært kult her, har vært hatt sånn her... Jeg tror. 4-dobbeltcam. 4-dobbeltcam, ja. 4-dobbeltcam. 4-cam. Quad-cam. 4-cam. 4-cam. Det er nesten 4-cam. Ja. Nei! Også så close! 4-cam. Dammit! Hva skjer med den svære zombien der? Hvem er som en Lisha hand on the world? Om det er en svær zombie? Ja. Kjempesvær. Kjempesvær. Oi, det morsomt er det der stacken med griser som bare står oppå hverandre. Jeg dykker på toppen. Og nå føler jeg noen leder veldig. Å nei, det er en creeper. Det var nesten over mål. En lightning creeper. Så der var jeg. Nei! Åh! Kjempecreeper som bare... Fisser og takk på, da, bitches. Ditch er spøk. Jeg får stor Lucky Block. Nei, så falt jeg ned i den igjen! Det er ikke noen som har vinn igjen nå. Nei, ikke meg i hvert fall. Charlotte har dødd minst. Jeg står til mål. Nei, ikke igjen! Åh, shit. Squash by falling anvil. Oi. Oi, så godt da. Nei. Nei! Help, Svensen! Help! Every man for himself! No! Come on! Jeg var ikke i vann. I gotta go back! Nei! Hvordan går det da, Barte? Det suger. Hva er det for kaste i den der? Hva er det for kaste i den der wishing wellen? Hva som helst. You wish came true! Potatoes! Okay. I see you, Charlie. Do you see me? Det er katter som sklir bortover prompa her. Oi, jeg fikk en golden carrot. Hva kan jeg bruke den til? Ok, I'm back. Kan jeg spise den? Nei! Er det mulig? Do not press the button. Jeg datt ned spindler med lava på. Nei, jeg skulle ikke presse button! Yes! Nei, vant du? Siste blokken. Vant du? Jeg var forøla siste blokken. Jeg tror jeg ødelagt den siste blokken, jeg også. Døde du? Yes, den sprengte. Det står at jeg kom på tredjeplass. Så du kom på første og tredje, ikke verst? På første og tredjeplass. Wow. Skjønner ingenting. Det er imponerende, faktisk. Så hvem fikk ødelagt første da? Meg, Charlie? Jeg tror du ødela den før meg. Det gikk jo så bra en stund. Men du døde da. Ja. Og tilstikk plutselig. Det er jo mye lenger foran enn meg, da. Altså, der er du, ja. Og du fikk en Elder Guardian, Lars. Er det det der? Er ikke det? Kjempeguardian. Oi, oi, oi. Kan jeg være spectator? Han splatta bort meg. Å nei. I don't wanna die. Not this time. I don't wanna die. I don't wanna do this anymore. Oi. Jeg fikk en skattekiste med ting. Kan jeg være spectator? Ja, kan du ikke det? Nei. Hvordan gjør man det, da? Bare game mode et eller annet. Nei! Jeg fikk gullepler. Jeg gikk forbi, jeg. Nice. Nå er jeg bare super OP. Skjer med at jeg ikke slår, da? Hva er det? Jeg har blitt mining fatigue, ja. I 4 minutter. Er du seriøs? Ok, da setter jeg ut en TNT. Hvordan sender jeg på den TNT-en? Faktisk. Sånn. Wow! Nei! Det kom en creeper i torden. Jeg kommer meg ikke av hesten. Men hvor lov er det å gå på den på linja? Jeg juksa litt. Har dere gått på linja? For å komme i masse Silverfish og sånn. Ok, ja, da går det Charlie sitt råd der, altså. Da går jeg også linja. Hvordan kom jeg med mest? Jeg skader jo ikke den blokka. Du har skikkelig mining fatigue. Se da! Det er så herlig! Ta skift. Hæ? Takk. Åja, skift for å komme av heften. Heften? Har du kommet av heften? Jeg bare ser på Lars miner en blokk i 5 minutter. Å, herregud, altså. Det var helt forferdelig. Og det er biler som står og bare... Men har dere bare vinner? Jeg er ferdig, jeg. Er det meg og Karl igjen, da? Eller er Karl ferdig også? Nei, jeg er ikke ferdig. Jeg skal komme seg tilbake til mål. Ja, men jeg har jo lagt alle blokker! Nei! Og så kommer den driten her igjen. Det er ikke noe gøy engang. Kan jeg bygge meg opp med pumpkins? Jeg er sikker på at jeg har brukt mindre tid på å bare dø. Sånn, dette her tar jo forever. Men har du mining fatigue hvis du dør? Sånn! Jeg vet ikke. Visste man ikke det da? Jeg vet ikke. Den blokka er så nære. Jeg skal garantere at det er noe dritt i denne her. En bøtte med melk hadde vært noe. Ja. Så kunne du fjerne all stash. Bøtte med melk. Hvordan kan man være så mining fatigue? Der er det bøtte med melk! Det kommer bøtte med melk fra Øyvaren! Ja. Det var magi. Det vil du hjelpe Lars, Charlie? Nei. Nei, det er faktisk ikke. Altså, jeg er ikke ferdig. Vil du også ha en bøtte med melk, Karl? Hvis jeg trenger det, tenk. Du kan godt få en. Hvis jeg trenger det, så vil jeg gjerne ha en. Ja. Så ligger han bak deg, da. Det er ikke lov å gi Lars ting. Det er juks. Ja, det er litt... Oi, jeg døde! Du hit the ground too hard. Du datt jo ikke. Jeg vet da, fader, ass. Jeg hadde sånn et halvt hjerte, da. Nei, men Svens. Nei! Jeg fikk masse blokker, plutselig. Det gjorde du. Åh, TNT! Shit! Ja. I don't even know what happened. I don't even know. Det var selvfølgelig noe dritt i den siste. svømme i den der vannbassengen vi har laget i den der banen mellom meg og Svensen her, er jo helt umulig. I will help you, Karl! Dere trykte på den knappen, dere, som hvor det stod do not press the button. Ja, det skulle dere ikke gjort. Nei, jeg gjorde ikke det. Nei, jeg gjorde det da. Ja, det er ikke lurt. Altså, når det står do not press the button, så betyr jo det liksom press the button. Dette var ikke noe gøy å ikke være god til. Nei, det var... Hæ? Det er svært hull i bakken her. Ja, det er mange. Åh, så er jeg som parkour da, vet du, synes jeg. Dette her går jo helt fint. Skal vi se. Bare verdens... Hopper over her? Har du kommet helt dit? Hvem? Lars. Har ikke du kommet... Du er jo lenger foran enn meg. Ja, men jeg trodde jeg var mye lenger foran. Se her da, her var jeg. Den var kjempefint. Du har en blokk til deg, Lars. Diamond Pickets. Nei, Karl. Hæ? Du har en blokk bak deg, som ikke du har. Jeg klarer ikke opp på den der andre gjerdet der. Å, gull. Å, Jesus Christ. Masse gull. Å. Jeg har tatt alle blokkene. Nei, er det her jeg bor? Her bor jeg. Så 2 igjen. 1 igjen. 1 igjen. 1 til. Kom igjen, Karl. Nei! Yeah! Woo! Tredjeplass. Da var det Charlie på første, meg på andre. Og Lars, du... Kom igjen. Kom igjen, Lars. Jeg kom på siste, det er bare fordi jeg er homo. Hei, hei, hei. Var det bare meg som ikke så klar parkour på det gjerdet der? Jeg bare dreit rundt parkouren. Jeg bare lagde slime. Greit, jeg låner den der banen der. Oi. Men er det... Er jeg ferdig? Jeg tror jeg juksa litt for mye. Jeg tror vi må ta en runde til. Har jeg registrert at jeg vinner, at jeg er tredjeplass? Nei, det ble litt mest opp. Fordi først så stod det at jeg vant, og så var jeg ikke i nærheten av å vinne. Oi, nå kan du slime på oss. Hva føler du nå, Lars? Jeg fikk en sopp. En sopp? Ja. Hvordan føles det å ha sopp? Det er litt fuktig. Er det litt fuktig? Ja. Skal du låse meg inne nå? Nei, jeg tenkte jeg skulle lage en sånn... Nei, jo. Sånn pæl? En pæl. Se her. En pæl? Hva mener du med pæl? Oi, ups. Jeg datt. Pump. Sånn, det var verdens peneste pæl. Andreplassen må stå her, nei. Her står andreplassen. Åja, du skal... Tredjeplassen. Tredjeplassen er jeg. Hvor er fjerdeplassen da? Den er ikke på pælen. Vet du, jeg kan lage en... Den er bak pælen, så det ikke syns. Jeg kan lage en til deg. Nei, det går fint, jeg kan stå her, det er null problem. Hvor? Bak pælen. Bak pælen. Det står der, ja. Backpan! Backpan? Jeg ser opp på hva som hadde vært muligheten. Ja. Hvis jeg hadde kommet... Vi mangler Svensen. Ja. Trenger du hjelp opp? Ja, jeg... Sånn. Smil! Og så må jeg ha den musikken. Hvordan musikk er det som spiller deg igjen? Jeg spiller det, jeg. Det er ikke Wedding March, og det er ikke den der... For det er 4th of July. Ja, vi elsker det. Ja, det er det. Du vet han som ikke får til å være med, som står og hopper i baken. Nå prøver vi litt på bildet. Jeg krasja litt. Men da sier vi... Tusen takk for at dere så på denne første episoden av Lucky Block Race. Så ses vi i neste episode. Da skal vi prøve å ikke jukse så mye. Poop and gold. Subscribe.